Vi på PRIO ser veldig fram til samarbeidet med det norske fredshuset og med de organisasjonene som er her. Og jeg ønsker dere alle lykke til med de neste 3000 åra. Neste taler, Shabintu Herantusen. Vær så god. Tusen takk. Først så vil jeg bare si at jeg synes det er en stor ære å bli invitert hit for å snakke om et så alvorlig tema som krig og fred. Når jeg ser fredsbevegelsen nå er samlet under ett tak, så tenker jeg at nå kan det kanskje bli litt mer respekt og høflighet i samfunnet vårt igjen. Vi er lei av disse som har nedtonet respekten for samfunnsautoriteter, slik som lærere, politi og fredsbevegelse. Slik at vi har fått middelmådige, bråkete universiteter som skårer lavt på kvalitetsskalaen og preges av forskere som ikke våger å ta opp andre problemstillinger enn det våre våpengrådige politikere har bestilt. Vi er lei av et Norge der Nobels fredsprisbetningen er mer opptatt av Jan Thomas og hans sminkekoffert som skal fikse ansiktene til Hollywood-stjerner, mens politimestrene skåler ubekymret med ministre og bestemødre mot atomvåpen. Ja, de får ikke engang honnørbillett til fredspriskonserten. Disse bestemødrene fortjener mer respekt! Vi vil ha et alternativ til disse som stadig ødelegger sin egen kultur gjennom å forgifte den med egoisme, med krigsporno og med sexisme, som hylles og idealiseres i våre krigshissende tidsskrifter og aviser. Vi er lei av den kroniske mobbingen av fredselskende mennesker med edle verdier. Våre medier er blitt så fylt opp av de ekstreme, av ekstremistene, av de moderate. Ja, de er de blitt de virkelige opprørerne. Det er i denne ånd fredshuset skal bygges. Og vi skal være dets våpendragere. La oss bruke disse lokalene som en utskytningsrampe for våre myke missiler. La oss gjøre fredsarbeid til noe appellerende igjen, ikke med botox, silikon og Hollywood-stjerner. Eller vestlige politikere som sender ubemannede fly, ubemannede bombefly droner. Finnes det noe feigere enn dette? Hvor er mannfolkene som satte livet på spill ved fronten? Hvor er gutta på skauen? Hvor er Napoleon som red foran i telttoget? For hvis ikke disse modige menn finnes lenger, ja, så la fredsbevegelsens sexy menn reise seg og beskytte kvinner og barn med sin ikke-vold! Fredsduer, spreng dere inn i hvert eneste hus i Norge. I hvert eneste hjerte. La oss stå sammen om å gi Norge et løft. Et forandret Norge som forstår alvoret. I en fast, fredselskende forankring.
Disse idealene som samlet bidro til å bygge vårt fedreland til et stabil og fremgangsrik fredshus. Hver finger, hver for seg. Ja, de kan lett knekkes. Men samler vi dem, slik vi har gjort her i dette hus, så blir de til en knyttneve som vi kan samle oss med og vinne kampen for fremtiden. Rett!